Hei! Denne innføringen handler om hvordan nonverbale lærevansker kan arte seg i et utviklingsperspektiv. Et sentralt begrep innenfor tidlig utvikling er det vi kaller felles oppmerksomhet. Det er omsorgspersonene, de nærpersonene rundt barnet, som viser vei inn i den sosiale konteksten som barnet er en del av. Dette foregår gjennom nonverbal kommunikasjon og gjennom verbal kommunikasjon. Felles oppmerksomhet det etableres gjerne første leveår. Man lærer noe om hva som er viktig, farlig, hyggelig osv. gjennom de voksnes stemmebruk og ansiktsuttrykk. Dette kaller vi affektiv samhandling. Barnet bygger opp sin indre verden og mentaliserer og utvikler forståelse for tanker og følelser gjennom dette samspillet. Det er barnets erfaringsverden som blir beskrevet gjennom verbalspråket de voksne har. Gjennom språktilegnelse skal barnet også lære seg å fortolke verbale budskap, intensjon og helhet i det som blir formidlet. Barnet lærer å fange opp en rekke fenomener som vi kaller pragmatikk. Det handler om språket satt i en sammenheng. Det må tilegne seg språkkunnskap, også kalt lingvistisk kunnskap. Utfordringen for barn med nonverbale lærevansker er gjerne å oppfatte semantikk, altså mening i ord og setninger. I denne figuren er det forsøkt fremstilt hvordan delt oppmerksomhet har en sentral rolle både i forhold til visuell persepsjon, vokal persepsjon og så mer formallingvistisk kunnskap. Forenklet fremstilt kan en si at nonverbale lærevansker kan fremstå som en spesifikk lærevanske. Nonverbale vansker påvirker forståelsen, men også bruken av nonverbal informasjon. Man kan fremstå sosialt klønete, noen snakker veldig mye, man kan også ha vansker med ADL-ferdigheter. Hvis man strever med å oppfatte visuelle detaljer, kan det for barn f.eks. gi seg utslag i at de er lite utforskende. De strever med å forstå andre. Det viktigste tiltaket i arbeidet med barn er kanskje å gi dem erfaringer i sosialt samspill. Litt enkelt fortalt så handler tiltakene om å lære barna å hekte erfaringer på det verbalspråket de har. De trenger hjelp til å forberede seg til nye situasjoner, slik at de får flest mulig arenaer hvor de kan vise mestring. Et intervensjonsprogram, Vinsor-programmet, er utarbeidet for nærpersoner, der de kan få opplæring i hva vanskene mot barnet innebærer. Og så i neste omgang skal de da jobbe med barnets fungering og hjelpe barnet til å fokusere på hvordan man tolker kontekst, arbeid med emosjonelle uttrykk, og også hjelpe barnet å beskrive egne opplevelser. Det er en verbal tilnærming til opplæringen. Kort fortalt kan jeg si at pedagogiske prinsipper i arbeid med nonverbale lærevansker handler om sammenhengen, helhet og del. Man arbeider med å skaffe seg oversikt, samtidig som opplæringen bygger på trinnvis og systematisk opplæring. Også her er det verbale strategier som står i fokus. Det er alltid viktig å reflektere over den tilnærming vi velger i arbeid med barn. Ulike fagpersoner har ulik tilnærming og også ulik kompetanse. Å fokusere på barnets opplevelse av hva som er meningsfullt og nyttig for dem, kan være en fin tilnærming. Takk for meg.